James i mørket. Sola gikk ned etter enda en travel dag på øya Sodor. Alle lokomotivene var veldig oppspilte. For Alicia Botti skulle synge på rådhusplassen den kvelden. Kontrollsjefen hadde en meget spesiell jobb til James. James, du bringer Alicia Botti, ordføreren og Sodor Musikkorps, til konserten. Ja, sjef. Det blir meget mørkt i kveld. Du må ha på deg en lykt. Ja, sjef. James dampet fornøyd til verkstedet. Der var Victor og Kevin. Hallo, James, min venn. Lakken din ser ekstra blank og fin ut i dag. Det gjorde James svært glad. Det er fordi alle må ta seg ekstra godt ut til konserten i kveld. Unnskyld, sjef. Kroken glapp. En mekaniker kom med en lykt til James. James likte ikke lykten. Jeg vil se teit ut med den lykten. Alle kommer til å se fin ut på konserten, bortsett fra meg. Mekanikeren prøvde å feste lykten til dampkjelen til James. Så på bufferen hans. Så på skorsteinen hans. Mekanikeren hadde prøvd som best han kunne, men James likte fortsatt ikke lykten. Den får meg til å se dum ut. Jeg vil ikke ha den dumme lykten. Og James dampet snurt ut av verkstedet for å hente de veldig viktige gjestene. Ved neste sporveksel traff James et lokomotiv. Det var Thomas. Lykten til Thomas skinte sterkt. Hallo, James. Hvor er lykten din? Nå var det mørkt, og James kunne ikke se hvilket lokomotiv det var. Lykter får en bare til å se dum ut. God kveld, Henry. Jeg er ikke Henry. Jeg er Thomas. Men James hørte ikke. Han var allerede på vei inn i mørket. Kvelden ble bare mørkere og mørkere. Nå så James enda mindre. Så fikk han problemer. Det var en stasjon rett forut. Det er her jeg skal plukke opp Alicia Botti og ordføreren. Ombordstigning! Men James plukket ikke opp Alicia Botti og ordføreren. Han hadde plukket opp bonden McColl og premiekua hans. James hadde ikke sett dem på plattformen fordi det var så mørkt. James kunne knapt se noe som helst. Ved neste sporveksel traff James et lokomotiv. Det var Edward. Edward hadde tent lykten sin. Hallo, James. Hvor er lykten din? James kunne ikke se hvilket lokomotiv det var. Lykter får en bare til å se dum ut. God kveld, Percy. Jeg er ikke Percy. Jeg er Edward. Men James hørte ikke. Han var allerede på vei inn i mørket. Kvelden var nå blitt veldig mørk. Her skal jeg plukke opp Sodor Musikkorps. Men det var ikke Sodor Musikkorps. Det var bonden Trotter med en skokk med premiegriser. Ombordstigning! Men James kunne ikke se dem på plattformen. James kunne ikke se noe som helst. Det var for mørkt. Endelig tøffet James inn ved rådhuset. Kontrollsjefen ventet. Her er jeg, sjef.
Jeg har hentet alle de veldig viktige gjestene. Hva har du gjort, James? Du kommer med bonden med kål og kua hans, og bonden Trotter med griser. Jeg hadde ventet Alicia Botti og ordføreren. James følte seg elendig. Brekke mine buffere! Jeg trodde jeg så dum ut med lykt. Nå ser jeg virkelig dum ut. Jeg er lei for det, sjef. Jeg har gjort en feil. Kontrollsjefen var sint. Tilgi meg, jeg skal få fikset den lykten, så skal jeg fyke som en vind for å sette av bonden McCall og bonden Trotter i Brenham. Deretter henter jeg de veldig viktige gjestene. Akkurat da tøffet Thomas inn. Han hadde mekanikeren med lykten til James i førerhuset. Denne gangen lot James mekanikeren feste lykten. Og han følte seg ikke tåpelig. Så dampet Edward inn. Hallo, James. Lykten din er stilig. Ja, visst. Nå kan jeg se skikkelig godt i mørket. Men du er sent ute, James. James ble bekymret. Så fløy det en idé ned i skorsteinen hans. Sjef, kan Thomas og Edward hente gjestene? Så drar jeg til Brenham. Det er en god idé, James. Og så kommer du rett tilbake hit. Ja, sjef. Og James dro i vei til Brenham havn. Den nye lykten hans skinte lyst i mørket. Han kom fram til havna akkurat i tide. Ha det! Så fikk James fart på stemplene og satte igjen kursen mot rådhuset. Han dampet fornøyd av gårde. Nå kunne han se alle ting i mørket. James likte å ha lykt. Nå ser jeg hvor vakker Sodor er om natta. James tøffet inn på rådhusplassen. Alicia Botti sang så nydelig. James gispet. Det var en overraskelse til. Thomas og Edward brukte de sterke lyktene sine til å lyse opp konserten. Unnskyld, kan jeg få lyse på frøken Botti? Sånn at alle kan se henne på mils avstand? Det er greit, James. Nå følte ikke James seg dum i det hele tatt. Han følte seg veldig, veldig viktig. Og da Alicia Botti smilte til ham, kunne James ikke ha følt seg stoltere over sin lyst skinnende lykt.